Marit Bjørgen vant 7 strake sprintseire i verdenscupen frem til mars. Men hennes mest følelsesladede triumf kom da hun vant sitt første renn over normaldistanse da verdenscupen startet opp igjen i Gjellivare i november. 7, 6, 5, hun greier det! Ja, gjør hun det da, jeg ikke sikker! Hun greier det! Jeg ikke sikker! Hun greier det! 3,4! 1,1 sekunder!